Helt likt blir det fortsatt ikke, men vi skal tilbake. Største klubbkampen i Norge. En helt praktfull ramme. Tilbake til å gi absolutt alt på banen. Og for en krigerinnstilling! Vi skal tilbake og stå sammen. Så er taket for en mål. For laget, for byen og for fans. Og drømmen er komplett! Kjempe for hver ball. For en revansje! Krige for hvert mål. For et comeback! Snart kan vi endelig ta på oss drakten. Sammen skal vi ta fotballen tilbake.